Når du har klippet ut delene dine, skal du sy sikksakk helt ytterst i kanten. Det er fordi dere ser den er veldig rufsete her. Vi vil ikke at den skal rakne opp, at den skal gå helt fra hverandre. Så hvis jeg gjør sånn, så drar jeg løs flere og flere tråder. Og vi vil ikke at hele skal rakne opp innover sånn. Så derfor så lager vi en sikksakk-søm helt ytterst for å sikre at det ikke skjer. Og det skal vi gjøre på hele handlenettet. Vi skal ikke sy det sammen to deler, vi skal bare sy sikksakk rundt hele. Dette er den ene siden, og her er den andre. Og nå skal jeg vise dere. Først så har jeg sjekket at alt stemmer med symaskinen. Jeg har prøvd på en prøvelapp. Det er veldig viktig å teste på en prøvelapp og sjekke at den syr riktig, og at det blir sikksakk, og at det blir pent. Og nå skal jeg sy på den andre siden av handlenettet mitt. Jeg har på nummer to. To er sikksakk. Så legger jeg den innunder sånn. Der setter den foten ned. Nå er jeg helt ytterst i kanten. Og så trykker jeg på pedalen. Og så er det en ryggeknapp her. Jeg kan trykke to ganger på den. Da kommer de samme ryggetærne opp der. Som er på den. Og nå rygger jeg. Så kan jeg trykke to ganger på den. Nei, en gang på den. Da forsvinner det ryggetærne der. Og da og nå vil jeg holde meg såpass langt ut i kanten at den kanten her, den metallbiten her, den kanten, ligger helt inntil denne frynsete kanten her. Så prøver jeg å holde meg der hele. Og hvis jeg merker at nå begynner jeg å svinge litt innover og gli litt innover på stoffet, så må jeg bare dra den litt tilbake igjen og holde meg ytterst i kanten igjen. Pass på at man ikke kjører helt utenfor. Hvis man gjør det, så er det bare å begynne på midt igjen litt lenger opp, og så fortsette sånn at den er sikksakk langs med kanten her. Denne kanten som vi syr nå, den skal ikke synes når handlenettet er ferdig. Så det gjør ikke noe om den ikke er kjempepen. Det viktigste er bare at du syr sikksakk langs med kanten hele veien rundt, sånn at den ikke rakner opp. Så nå skal jeg fortsette med den. Og her var det jeg begynte. Her rygget jeg litt, ser du. Man rygger alltid i starten, det er for å feste tråden. Og så har jeg sydd hele veien rundt kanten her på dette. Og nå nærmer jeg meg slutten. Og her nå er jeg på slutten. Da skal jeg rygge litt. Da har jeg trykket to ganger. Rygger, trykker jeg en gang, og kjører fremover igjen. Så løfter jeg opp symaskinfoten, og så kutter jeg tråden her. Og da, se her, her har jeg rygget litt. Og da ser dere at tråden har sydd 2-3 ganger over samme sted, og jeg har festet den godt, sånn at den ikke rakner opp. Disse trådene her, som blir hengende igjen, de er veldig, veldig viktige at man klipper av og friserer litt og gjør den litt fin. Fordi at det er ikke noe fint med et handlenett der det henger masse løse tråder ut.